Han var ikke lært seg norsk. Nei. Ja, ja. Det er mye lettere å si krøn. Så det flyttet der, vet du, bilen passer der oppe. Så er han jo den han er, og det er jo alltid rolig til å høre om. Sebastian Ogier har fått en split på 10,9. Og også fått den første split på 10,9. Hvor er jeg da? Der er jeg. Du er her, du. Ja, men oppe er kul. Ja, ja. Breen.
som ska få ta emot då segraren i svenska rally 2019. Takamoto Katsuta och Marco Salvin. Var är han? Där är han. Jag är här nu. Det här var en obekul. Vi kan ju titta på hur det Thank you.